Jesus reißt ob sie fremd zu sein. Her i nord det mange som undres hvorfor egentlig man lever. Finns det bak alle ting en kjærlig Gud som virkelig eksisterer? Når mange har fått opplevd en forvandling med tomhet og fortvilelse, og der det før var mørkt og kaldt har Jesu navnet nå begynt å lyse. Ja, det nordlys, det lys i nord. Jesus, han har sagt i sitt ord, jeg vil utskyre av min ånd over alle mennesker. Se, det kommer, ja, det alt her. En ny tid, et vekkelsens vær, der Jesus reiser opp sin frelses her. Ute på stea og i bya der de kristne hadde stopp, her begynner Gud å viske ved sin ånd, så folk blir frelst og vekkes opp. Nå snakkes det på arbeidsplass og skola, kafé om hva Jesus gjør. De kloke blir til skamme, men Bibelen jo aktuell som aldri før. Ja, det lys i nord. Jesus, han har sagt i sitt ord, jeg vil utgyre av min ånd over alle mennesker. Se, det kommer, ja, det alt her. En ny tid, et vekkelsens vær, der Jesus reiser opp sin frelses her. Menigheten reiser seg med kraft og ny visjon for det som Gud gjør nå. Ingen stive former mer, men tjeneste og gava kan jo alle få. Fellesskapet vokser opp og møter folks behov for nærhet og kontakt. Når kjærligheten som vi har, kan alle se at Jesus Kristus har all makt. Det nordlys, det lys i nord. Jesus, han har sagt i sitt ord, jeg vil utgyre av min ånd over alle mennesker. Ja, se, det kommer, ja, det alt her. En ny tid, et vekkelsens vær, der Jesus reiser opp sitt frelses vær. For Jesus, han reiser nå sin frelses herre.